Força por gente. Det er rett og slett ingen i Norge som kombinerer gaming og trening. Derfor skal i alle fall jeg bli den første. Jeg trener ganske aktivt, så det her skal bli superspennende. For i dag skal vi ta oss og kjøre på med en Fortnite-utfordring. Ett kill i Fortnite tilsvarer 5 burpees. Så for å si det sånn, la oss kjøre i gang spøttefesten. Husk å legge en stor tommel opp, gjerne legge en kommentar i kommentarfeltet etter du har sett ferdig videoen. Stormen, let's go! Så for å håve inn så mange kill som overhovedet mulig, så er det kjempesmart med å dra på den mest populære plassen i Fortnite, nemlig Tilted Towers. Allerede så ser dere på hvor mange som skal hit. Derfor er det smart med å finne et veldig bra våpen her nå, og bare ta ut så mange som overhovedet mulig for å liksom sanke ned de killsa med en gang. Hei, allerede første mann ut. Digg. Han hadde faktisk mye bedre våpen med meg, det er kjempebra. Oi. Fy flate. Jeg skjøt den så mange ganger, og da var jeg liksom sikker på at han her kommer til å ta ut den sett, liksom. Men det gjorde jeg overhovedet ikke. Fy flate, jeg måtte liksom 3 skudd på den der før jeg kan ta den ut, ass. Og samme luring. Helt på andre siden her. Helt på andre siden. Og bare ta kappa over den. You better stop! Skjer meg ikke, eller hva greier nå? Kompis. Hallo. Der har vi en. Muligens med å være han, eller ikke? Der var han ut. Kjempe. Nydelig. Da bare gjør skal for neste mann, for han kommer her med en gang nå, tenker jeg. Med mindre han feget ut. Nei, der har vi den. Der har vi den. Der vet du, der er han ut også. Kjempe. Hva for en strategi var dere der, egentlig? Men en ting som jeg har svært lyst til å gjøre nå, det er faktisk bare å komme meg i høyden. Bare komme meg vekk fra dere her. Da kan jeg safe det mye bedre. Så her er vi under der, og så er vi over her nå. Har bare over, ass. Jeg får bare prøve seg, det skal jeg få lov til. Nope. Der var han i alle fall ut. Kjempe. Tar den der. Skal han. Sånn. Så hvis han der er smart nå, så pusher han meg. Men jeg tror ikke han det. Får seg for sent, det. Det der er kynisk, ass. Det der er så kynisk. For en herlig snarp. Jeg digger det. Åh, 105. Det skal det bra. Det skal det så sjukt bra. Oi! Yes!
der snakker vi. Å, fy flaten, her hadde Rock Lunch, det kommer så sinnssykt godt med. Ok, ja, men fy flaten, ass, for en match, det her er seriøst helt crazy. Jeg digger denne matchen her allerede, det er så bra. Han her var seriøst en god spiller, ass, han her var en seriøst bra spiller. Å, herregud, det her er spennende, ass, det her er så spennende. Tre spillere igjen, jeg må bare klare å lokalisere dem. Hvor er de 30 spillere? Hvor er de? Nå kommer Shoen nå farlig nærmere. Han er på toppen, ass, det er en på toppen, det er en på toppen. Da vet jeg det. Da vet jeg vi har den på toppen. Det er det som er så teit om at jeg tror faktisk vi må faktisk opp på den toppen her også. Og det vil jeg ikke. Ikke i det hele tatt. Hvordan skal jeg klare det her uten materialer? Hæ? Det er så spørsmålet. Hvordan skal jeg klare det her uten materialer? Det er litt rannet her, men det tror jeg ikke jeg enda mye. 62. Det er ikke nok, ass. Det er ikke nok. Sorry, Mac. Jeg må kun bruke det som er nødvendig her nå, ass. Smelter meg oppi dit. Den er bra, den er fin, den er fin, den er fin. Åh, nei, seriøst. Han er oppe på nick, han er oppe på nick, han er oppe på nick. Bruker rakettene for alle med hvert, bruker rakettene for alle med hvert nå. Der igjen spiller vi ut. Åh, ja da. Yes! Der vant vi kampen. Vi vant kampen. 10 kills, fy flate. Og en Victor Rahl fikk sikret den siste killen her. Det er så deilig. Det er så kynisk. Fy flate oss for en match. For en sinnssykt bra match. Jeg digger det. Vi kom serien ut av det. Av 100 spillere. 10 kills. Så ble jeg den siste som sto igjen. Jeg klarte å drepe alle sammen. Ikke alle sammen. Men 10 stykker. Det er jo for nok til å klare vinn. Fy flate oss, så morsomt. Pretending that fate is patient. Go run away.